En sunn livsstil vil gjøre hjertet ditt sunnere, forhindre flere hjertesykdommer og forbedre livskvaliteten. Noen risikofaktorer for hjerte- og karsykdommer står utenfor vår makt, men det er mange andre som kan forebygges ved å leve sunt. Det er aldri for sent eller for tidlig å begynne å gjøre noe med hjertehelsen. Selv pasienter med hjertesykdom kan i stor grad redusere risikoen for komplikasjoner eller tilbakevendende hendelser ved å legge om til en sunn livsstil.